I denne andre utgaven av Forretningsliv skal vi aller først til Gjøvik og til Toten treningssenter. Denne dama har en helt spesiell historie å fortelle. Nå jeg klar til å komme i gang. Og nå skal bare lillemann inn på barnerommet til Kari. Det skal bli herlig. Hei. Nå skal du bare ha litt melk, og så kommer du til å sovne, vet mamma. Ja. Dette er historien om familien fra Vennesla som kom til Gjøvik uten noe kontaktnett. Da ble treningssenteret, redningen og lyspunktet takket være én hjertevarm person. Dette er minstemann. Tristan. Ja. Hei, lille mann. Er du som er sånn reservemamma nå, da? Jeg som er reservemamma, ja. Ta flere òg. Ta flere her òg. Hun passer de to eldste når han ble født. Da var det godt å ha Kari. Jeg syntes så godt om henne når hun begynte å være her. Og så hadde jeg jo ingen kjente på Gjøvik her. Og jeg har blitt kjent med min datter og barnebarnet mitt, da, for de òg trener her. Og jeg har et oldebarn som er i barneparken her. Så vi har blitt veldig godt kjent etter hvert. Når han fant ut han skulle komme, så ringte vi Kari klokka 12 på natta da kom hun. Og så passet hun de to eldste mens vi dro på sykehuset her. Og da var jeg helt trygg, for jeg visste at hvis de vogner, så er det jo bare Kari. De kjenner jo Kari. De var her 5 dager i uka i tid. Så ja, vi har vært mye her. Jeg trente vel fram til jeg var i 8. måned. Ja. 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 Og så var det enten hadde jeg med en eller begge de to eldste. Og det var jeg kunne bare slippe de her hos Kari, og så visste jeg det var greit. For Hegge Mie har treningssenteret, tøff trening til tross, blitt dagens pusterom. Mens barna blir passet på av Kari i senterets barnehage, kan Hegge Mie unne seg litt selvpleie blant styrkeapparater og etter hvert mange gode venner. Jeg kommer fra Vennesla, og vi kom opp her 3. juli 2014. Jeg hadde aldri vært her før. Jeg hadde aldri vært i Gjøvik og kjente ingen her. Så jeg måtte finne en rutine på ting og noe en skulle gjøre i løpet av dagen, men med barn. Og så fant jeg fram her. Og det var helt supert. Ja, jeg har fått nesten en ny familie, for jeg er jo både mor og bestemor og oldemor sjøl òg. Og Hegge Mie har jo òg fått kontakt med minnene. Dattera mi og barnebarn. Og, for de òg trener her. Så vi møtes i barneparken. Noe av filosofien til Toten treningssenter er trivsel. Det gjelder alle aldre og alle fasonger. Om litt skal vi møte en annen treningsgjeng hvor det sosiale er satt i høysetet. Men vi skal bevege oss litt lenger sør, til Hønefoss og Pure Skin Medical AS. I dag er det filler det skal dreie seg om. Jeg har jo hatt lyst til å prøve det en stund. Så når venninna mi anbefalte det, så fikk jeg veldig lyst til å prøve det. Så jeg gleder meg til å se hva slags resultater man får, og hvor naturlig det kan bli og sånne ting. Jeg har hørt at de er veldig flinke, så gleder meg til å se resultatet. Aina Cecilie Wien er ikke hvem som helst. Hun er norsk mester i bikinifitness, og skal om ikke så lenge ut på en lang reise. Jeg driver med bikinifitness. Debuterte nå i høst. Så jeg er på mitt tredje stevne nå, så skal jeg faktisk være med i master-VM i El Salvador. Så da er det greit å pynte seg litt, da, vet du. De fleste ønsker jo at det skal bli et naturlig resultat, og at man skal kanskje se den lille forskjellen selv, men at ikke andre skal se at man har gjort så veldig mye. Så jeg tenker at det er lurt å begynne å heller gjøre litt og litt, og ta det litt over tid. Jeg har ikke lyst til å se ut som en sånn duckface og sånn. Men det beroliger meg veldig for det. Så jeg har sett bra
resultater av bilder og sånn, så jeg stoler på de. Aina Cecilia har fått all informasjon om å underskrive en avtale på at hun har kjent med hva en slik behandling kan innebære, og om ikke så lenge kommer nålene. Jo, da signerer jo kunden på at man har fått den informasjonen om eventuelle reaksjoner, bivirkninger, og at man godkjenner på en måte dette her sånn før man gjør en behandling. Det er en veldig interessant tilleggseffekt av fillebehandlingen, og det er at produksjonsapparatet i huden som lager kollagen og hyaluronsyre, det stimuleres faktisk til å begynne å produsere mer når den får tilført filleren eller hyaluronsyren utenifra. Her er tuppen butt, som gjør at man skader mye mindre nerver, karr, som ligger under huden. Er du klar? Ja. Ok. Kommer behandlingen til å gå bra? Vil hun se noe forskjell? Grunneierne fra Gamlestølen i Etnedal har tatt turen til Hellerudsletta utenfor Oslo, og her skjer det spennende ting. I dag skal vi på Hellerudsletta. Der er det hyttemessa som holder stand, og så er det hytteutstilling permanent gjennom hele året. Europas største for øvrig, med mange besøkende. Vi skal være med å åpne tomtehytta i dag, der grunneierne skal få vise sine tomteområder. I tillegg skal vi ha et kundebesøk. Vi skal se på en familiehytte. Disse folk er interessert i tomt oppe på Gamlestølen. Og så selvfølgelig det kanskje det aller, aller mest spennende. Det er en ny hytte som skal lanseres for Gamlestølen. Å komme til et slikt hyttesenter er en glimrende måte å komme i kontakt med potensielle kunder på. Kjell har møtt med et ektepar som vurderer Gamlestølen. Skiløpet går jo gjennom området på begge plasser. Hvor store er disse tomtene? Fra en, nei, det er bare målestokk som lurer det litt. De ligger nok fra ett mål til 1,5 mål, cirka. Det er noen som er enda større. Nå tar vi mye sterkere grep om det igjen, sånn som jeg hadde helt i starten når jeg drev med det. Nå slipper vi ikke noe frihet til det. Hvis det gjelder nei, hvis vi ser at det ikke passer med naturen. Vi er veldig opptatt av at hytta skal plasseres riktig på tomta, og man skal få en optimal plassering. Ideelt sett så tar vi alltid det dårligste området på tomta og bygger hytta på. Det ligger mye jobb i å få i land en kontrakt verdt flere millioner kroner. De fleste vurderer mange alternativer, og det er ikke engang sikkert at alle i familien er så begeistret for hytte på fjellet. Ja, det virket veldig bra. Vi har jo vært i området tidligere og sett, så vi vet jo litt hvordan det ser ut her. Men vi må jo opp og se på de tomtene som er lagt ut, rett og slett. Du sa at det er ikke du som vil ha hytte. Hvorfor var det ikke det? Det er kona som er mest hisset på det. Jeg kan ikke gjerne dra på hotell og sånn, jeg får mindre enn jeg skal på fjellet. Jeg er ikke så ivrig på det, pluss at jeg ser litt arbeid med å ha hytte. Du da? Jeg ser vel ikke kanskje arbeidet så mye som han gjør. Men det er en sak om en investering, både i penger og for fremtiden. Ja. Det blir spennende å se om det kommer raskt tilbake. Da. Vi var veldig interessert i den ene fjellkontaen da, Carl. Ja, det blir spennende. Det her er spennende. Tomt ut av nå da. Eneste som er representert her nå, Gamlestølen i Valdres. Eneste på veggen hittil. Så det blir bra. Ja, det blir bra. Hva forventer dere av dette opplegget her nå? Nei, her håper vi å få kunder som kanskje er litt streifkunder og er og ser på hytter og ikke har bestemt seg for tomteområdet. At de kanskje velger vårt område. Litt lenger opp i Norsk Hyttesenter skal Kjell og Carl endelig få se et produkt de har ventet lenge på. Nå står vi og skal inn og se på en ny hyttemodell. Så vi kan eventuelt lage et kampanjetilbud på, eller et generelt tilbud. Spent? Ja, spent. Håper det blir bra. Håper det er en fin hytte, som vi kan få solgt mye av. Fra Hellerudsletta skal vi igjen til Mjøsas bredder og til Gjøvik. Dette er Anne-Marie, en dame litt opp i årene. Og dette er Elsa. Sammen med en hel gjeng og instruktøren Tina er det klart for ukas høydepunkt.
bakgrunnen min har jeg jo sett mye dårlige eldre. Jeg har sett mange som på en måte ikke har tatt vare på seg selv, som ikke klarer seg selv. Og med bakgrunnen i det så synes jeg jo det morsomt å kunne være med og hjelpe folk til å holde på den styrken de har, holde balansen i orden, og kunne gjøre det de har lyst til. En ting er treninga, men kosen både før og etter minst like viktig. Litt kaffe, litt slarving og masse latter hovedingrediensene. Det sånn avslappningskrok dette her. Ja, klart det. Ja. Ja, det deilig å kule litt før den skal utatt. Prøv å holde kroppen ved like. Ikke for å bli sprekere og sprekere, men å holde det i gang. Så det funker veldig bra. Hvordan merker du det? Nei, du merker jo at du ikke så stiv. Du kan bøye deg mye mer. Du kan jo klatre opp uten at det gjør noen ting. Og ja, at hele kroppen fungerer mye bedre. For Toten treningssenter så har det alltid vært viktig at folk skal føle at de passer inn. Det skal være et koselig sted å komme til. For mange begynner på treningssenteret kanskje av en negativ årsak, en skade eller en plage eller vondter som har fått i hverdagen. Det er mye stress og mas, og folk har lite tid til å ta vare på seg selv. Og da er vi helt avhengig av at senteret skal være et koselig sted å komme til. Du kan slå deg ned og forsyne deg med kaffe og te, og skravle og prate med kjente og bruke massasjestol. Og det er å komme til et sted hvor du da føler at du passer inn, uansett alder, form og fasong. Det er jo veldig sosialt her, og det betyr jo veldig, veldig mye. Vi koser oss jo gjerne med en kaffekopp og litt skravling etter trening. Altså. Og fra Gjøvik går turen til Lillehammer. Rolf Erling og Tor Erik fra IK-bedriften Icon AS er ute på oppdrag. De vet aldri hva som venter dem når de åpner et dataskap. Og de vet heller sjelden hvor lang tid det tar. Ja, her er vi fremme. Spørsmål. Vi ser hvordan det ser ut. Bra rydda her. Det er ikke så gærlig. Bedre enn frykta. Det vi skal gjøre her nå, det er å koble på nettverket til Åretta skole. De har det egentlig for så vidt ganske greit ved at de har dokumenterte punkter og sånt. Men det er gammelt utstyr, gamle switcher, som må kobles opp på at. Og skolen har da en del forskjellige nettverk, litt for sentral varme, elevzone og ansatte. Så det er viktig å få dokumentert ordentlig hvor de forskjellige kablene står i dag. Og som du ser her da, så er det jo en kabeltugge. Så det er viktig da å holde tunga rett i munnen, slik at vi får riktige kabler tilbake dit den skal. Og den går til 109. Så er det port 23 på switch 3. Så hva sier du hvis det går for fort? 23. Det jeg gjør nå er bare å sørge for at alle punkter på switchen som er tatt ut, de er i orden. Så markerer vi med grønt når de er ferdige på denne switchen. Det er egentlig gangen i det. Så nå kan vi begynne på. Hvis du går ned, nå er det internasjonen her. Hvis du går videre ned nå, så er det da switch 4 som du begynner på her. Så bare leser du opp punktene, så tar jeg ut. Fader da, nå gikk nett her. Jeg må følge noe. Jeg vet ikke, jeg må følge noe kabler. Hva skjedde? Jeg er nettet gikk ned, så vi må se hvordan kablene går her. Blir det nattarbeid på de to karene? Vi skal til Elverum, hvor Frode i Dr. Claudius er syk. Men det forhindrer ikke at han er på jobb. Det har jo hopet seg opp litt her, mens jeg har vært borte. Jeg har ligget med lungebetennelse i uke. Og det er masse fraktbrev og bestillinger som jeg skal prøve å komme etter. Så det er litt.
må nesten være på jobb hver dag I bransjen her. Bestillingene raser på. Og det en del papirarbeid med de bestillingene. Det deklarasjoner og transport. Og ikke minst reiseregninger. Nei, jeg egentlig skulle ha holdt senga. Det klar for senga, kjenner jeg. Du, nå går hunden ut. Vent litt. Kom her, du. Kom her. Det farlig, vet du. Så. Nei, Frode har vært syk, ja. Og da ble det litt ekstra. Da ble det litt masse som må gjøres, egentlig. Altså, sånn som ikke jeg egentlig har greie på. Jeg prøver det I hvert fall, men det ikke helt sånn optimalt som det skal være, men nå den tilbake. Da håper jeg alt blir sånn som det skal være. Det skjer jo noen ting hele tiden. Vi skal henge opp her og pynte opp litt I butikken og vise frem de produktene vi har fått. Og da har vi en jente som utplassert for oss her. Så Therese jobber med det nå I dag. Og da skal vi være ferdige med den veggen I dag. Var det sånn du tenkte? Ja, det var sånn jeg tenkte. Og så da hvis vi fortsetter med de som smalere siden av, bort gjennom der, hele veien. Og så tar vi de mindre bandene nedom, og så der. Og så kan vi begynne med dem som farget på etterpå. Fordi mamma allergisk, så vi kan ikke ha dyr. Vi hadde fisk før, med en akvariesfrakk. Så da... Da det ordentlig for deg å være her hvor det litt hunder og sånn da? Ja, det veldig ordentlig. Er du glad I dyr? Ja, jeg liker dyr veldig godt. Frode og Janniken har I mange år drevet oppdrett av sjefer I Kennel Finica. Da datteren deres, Pernille, for noen år siden lekte med hundene ute på jordet, la de en film ut på YouTube, og det tok helt av. I dag har videoen blitt sett av nesten 5 millioner mennesker. Pernille har jo hatt en YouTube-biten med valper og sånne ting rundt seg hele veien. Altså, det blir jo som søsknene hennes, de der hundene vi har hatt hjemme. Om det kommer en til eller om det kommer tid til, det spiller ingen rolle for hun. Den hitten der, da, den var jo egentlig veldig moro, men Pernille lei av å høre det da. Vi liker jo så mye snakk om det. Da skal vi se litt annet her også da. Skal vi prøve å lage noen barn, pare litt hund da. Det mye rart man skal gjøre arbeidstida. Må komme! Esko, kom! Skal vi gå inn og hilse på dama? Kom! Pisse på blomsterpotta til naboen, ja. Kom da! Skal vi gå sammen med noen damer her, vet du? Det må vi prøve å få til. Dama, Esko! Hæ? Å, det var fin dame. Hæ, kan vi lage litt babyser, kanskje? Åh, det var fin dame. Det kan bli litt spennende, da. Hyra har aldri hatt en valp med keisersnitt for mange år siden, men vi håper at det blir noe ordentlig denne gangen. Ja, så der, ja. Her kliver vi på. Noen mil lenger sør, på Hedrusløta, skal Carl og Kjell fra Gamlestølen endelig få se planene for den nye hytta. For dem det viktig at den holder et relativt lavt kostnadsnivå, samt høy kvalitet. Det blir jo spennende, for nå det om å gjøre å finne en ny hytte da, som folk vil ha. Nå har vi liksom solgt ganske bra disse andre hyttene det har her. Og, nå hadde du en ny, stor, spennende sak for oss. Stor, men kompakt. Stor, det kompakt. Vi kaller det her. Ja, flott. Det har jo 4 soverom og et helt komplett bad, kjøkken, en skibod, terrasse og en veldig romslig hems for en hyggelig pris. Det jo hytta for en vanlig familie. Ja, dette konsept nå som vi gjør ferdig med nøkkelen I døra for rundt 2 millioner kroner, pluss minus et eller annet, antageligvis. Ja.
Men det är ju intressant, ikke sant, Carl? Det är en pris som mange etterspør. Og dette er jo ideelt på det der langkjernområdet, Interskistadion. Der blir dette passen perfekt. Hva betyr gamlestølen for dere? Du kan sende på... Nei, for vår del er jo det en fin samarbeidspartner som har liksom tilfredsstiller de som skal ha fjell og ski, gode langrennsforhold. Det er det som er populært nå. Vi ser jo det. Det er liksom det til å begynne. Noen år siden så var det jo alpint, men nå er det jo veldig mye langrenn, men i tillegg så vil du ha alpinbiten til unga, sånn at du har muligheten til å sende de yngste ut i bakken, når ikke de vil være med på skitter, og så kan du gå på skitter foreldre. Ja, da er det nytt møte unnagjort. Nå kaller fjellet og denne flotte, rene lufta og stillheten og freden som vi har på gamlestølen. Så om 2 timer og 25 minutter her fra Hedresletta så er jeg hjemme. Oppe på Lillehammer gikk plutselig nettet ned for Rolf Erling og Tor Erik fra IKOM. Hva nå? Fader, nå gikk nettet her. Hva skjedde nå? Jeg vet ikke, jeg må følge noen kabler. Hva skjedde? Nei, nettet gikk ned, så vi må se hvordan kablene går her. Hva betyr det da? Nei, det blir kveldsjobbing da, hvis vi ikke får det opp. Hvor blir det kveldsjobbing? Det vet jeg da. Det var ikke helt mer i gang, men. Her går det. Her er det er fiberen som ikke satt. Og fiberkabelen som ikke satt der. Kjem det. Det funker bra. Jeg måtte jo jobbe utover kvelden og så funne ut av hva feilen var. Gudslå, så fant vi det fort nå. Så. Men nå har dere ryddet opp her, sånn, da, hva har dere gjort sånn fysisk? Jeg ser, nå er det nesten ingen ledninger. Nei, vi har fjernet alt av ledninger som var gammelt og byttet alle switchene som er i skapet og satt opp på nytt og få alle skapet til å prate sammen. Men det, du sa til meg at du finner ganske mye sånne kaotiske ting. Fortell om hva dere kan finne når dere er ute. Ja, det kan jo være relativt heftig. Noen har jo bare sånne små veggskap, og når det er en 40-50 kabler i de, så blir det relativt trangt. Så vi kan være borte i relativt heftig skap. Men så mye ledning som det der her, hvordan klarer du på en måte å holde orden på det og vite hvor de skal hen? For det er ganske mange. Ja, det er ganske mange, men det er greit. Det er system i galskapen allikevel, så det går bra det. Da er vi ferdig. Og som du ser her, så er det en god del kabler som vi tar med i natt. Eller som vi kaster rett og slett. Det er gamle switcher som er byttet ut med nytt. Og i Hønefoss er det klart for behandling med filler hos Pure Skin Medical. Jeg har ikke rekt å tenke så mye på det egentlig. Jeg tenker at det er veldig mange andre som gjør det her også, så det har gått greit med dem. Sprøyter da, er det noe du er redd for? Nei, jeg har tatt en del blodprøver og sånt før, så det har gått greit. Så jeg er ikke så veldig glad i tannlegen, så jeg må jo ta en del sprøyter der, så det har blitt vant til det også. Bare vaske deg litt grann her. Nå tar jeg den ut. Går greit med. Merker du noe? Ja, du merker det. Det var litt sånn sildring inni huden. Men, og selvfølgelig litt sånn, men ikke noe. Det gikk helt fint. På Elverum er det full fart. Vil hundene pare seg, og blir det valper? Det kan bli litt spennende, da. Hyra har aldri hatt en valp med keisersnitt for mange år siden, men vi håper at det blir noe ordentlig denne gangen. Ja, så der ja. Her kliver vi på. Oi, sånn. Kanskje litt tidlig. Nå er det 2 år siden vi hadde et kull sist. Vi er veldig... Ja, vi har dabba av litt, for det er veldig mye jobb med det. Å ha så mye hund, samtidig som vi driver det her og reiser mye, så har ikke vi muligheten til det. Nå skal vi ha kull. Vi skal ikke ha kullet hjem, det skal være til naboen.
Og det regner jeg med går greit. Eller bretter noe sett til da, så... Å, hva en fin gutt! Hva finner farger på han da? Hæ? Nok av hektisk uke er over for de fem bedriftene. Vi kommer tilbake neste uke med et nytt program i serien Forretningsliv. Vi ses!